Petter. Yes. Vi er tilbake. Det er med. Det er... Hei alle sammen, velkommen tilbake til GTA med Chris og Petter. Vi spiller nok en gang, hva heter dette her? Det heter Offense Defense. Jeg er rosa. Du er rosa. Du er et annet lag. Nei, du er rosa, du jo. Oh, ja, for vi er på samme lag, vi to. Ja, nå skal jeg blokke deg. Nå skal du komme deg gjennom checkpointen. Så reiser jeg mot disse? Ja, da er det første mann i mål hos dere. Og så er det vår jobb, og så sørger jeg for at... Altså, min jobb er å sørge for at det er du som vinner, da. Så gøy! Åh, så kult, Petter! Da kan jeg komme med en gledelig nyhet. Jeg leder... Det er ikke plassen å være. Å lede? Nei, egentlig ikke. Ok. Wow, så det bøl meg! Jeg er sikkert større enn dere på YouTube. Hvor er det du er på vei hen, egentlig? Sei i mål? Hæ? Er du gal? Åja, jeg ser på rød, jeg, på kartet. Jeg bare, der er en som har stukket en pokker til skogs. Åja. Jeg... Nei! Oh, jeg kommer, Chris! Jeg kommer, Chris! Jeg er slag bak, jeg kan ikke få sagt det! Nei, Petter! Åh, oh, jeg er også nå! Here I am! Ok, shit. Nei, men bare ta ut de andre. Hindre de andre for å komme frem, så... Hindr de andre. Hindre! Hindre! Excuse me, Green! Nei! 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 I broke Green. Åh, den er så treig. Åh, den er så treig. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Oi, shit, det er kaos her fremme. Shit, det er kaos her fremme. Hvor er det, Petter? I need my defense. Jeg er mye lenger fremme. Jeg må få stoppe grønn. Jeg må stoppe grønn. Han har fått et kjempeovertak. Nei, rød drit i å være en bitch, da! Tenk hvor gode venner vi skal bli når vi skal spille dette sammen med resten av spillkontoret. Åh, jeg hadde raget! Han var rød. Om du er rød, skal gjøre oss en mission å ta meg ut. Det er sikkert han som er tvang til å bytte lag. Nei, det er ikke det. Åh, kom ned forbi, kom ned forbi! Nei, ikke prøv deg, ikke prøv deg! I found myself a greenie. He's very broken. Shit, så vanskelig. He's on his roof. Ok, nå har jeg fri bane. Så hvis du klarer å holde igjen fronten nå, så kan jeg, så lenge jeg kjører nei, litt bra nå. Nei, det er green respawnet. Men jeg har oransje med meg, vet du. Han er med å hjelpe det. Bra. Slutt, jeg, men hvem er det som er på andre plass og sånn da? Det står jo. Oransje og gul. Hvor mange checkpoints vi har. Ja. Ok, så... Nei! Stupid green! Hvor er du da, Kristoffer? Et lite stykke bak. Ah, I miss you! Jeg kjører nedover disse zigzag-svingene nå, men det tok jo... Oi, da er du langt bak. Ja, jeg er langt bak. Nå er de to stykker her fremme da, så nå har jeg my work cut out, for å si det sånn. Så lenge du klarer å holde igjen der, og jeg klarer å kjøre bra her, så skal vi nok sikkert klare å legge ut på asfalten der. Du minner litt om sånn... En sånn litt stor apokat som passer på sin nyfødte eller noe sånt. Sånn. Sånn gorilla, shit. Oh, kom igjen, kjør, Kristoffer. Kjør på, kjør på. Jeg er jo ikke den beste til å kjøre drittrass, da. Det er jo deg. Jeg føler egentlig vi skulle være mottatt. I'm the brawler, you're the brain. Nei! Petter! Du har ikke tid til sånn. Kom igjen, Grønn! Heia! Der var det noen snarere vei jeg kunne tatt, sikkert. Drit svarte svingene. Åh, de er sånn, med mange på et bedre norsk ord, de er så meaty i disse bilene vi kjører. Manhandle de, vet du, så sinnssykt. De har jo ingenting å stille opp med når du bare legger breisiden til. Ty, oransje, slutt å være sånn perfect team da. Ok, nå tar jeg snart igjen den grønne. Flott, da er du ikke langt vekk. Opps, nå tegner jeg 11 igjen. Det var ikke helt ideelt. Men det er den grønne raceren, ikke den grønne brawleren. Brawleren ligger litt. Åh, der er du, Petter! Hello, man! Jeg var ikke borte yes! igjen. Jeg var ikke borte igjen. Jeg må gi gass jeg fra en grønn. Ja, ja, kjør på, kjør på, kjør på. Jeg klarer meg så langt. Og det tror jeg han gjorde generelt. Men følg veien her, Kristoffer. Det er mitt eneste råd. Følg veien. Sjaltet så treg min bil var oppe i de bakken her, da. Kom de forbi mens jeg fortsatt bakken! Kom igjen. Kjør. Takk, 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 takk. Ja, leder vi? Nei, jeg tror den oransje kommer er kommer inn på veien før meg. Jeg kommer. Åh, det. Nei! Tror du det er lenge igjen? Ja, du er på 8 av 13. Åh, ja, selvfølgelig. Bra du følger med i forhold til meg. Shit. Åh, han tok det nei, sånn. Nei, ikke følg litt han. Det er en kjempetabbe. Det er alt for bratt. Du er sikker på det? Ja, det er alt for bratt. Åh, spennende.
Sant? Og på en dult av meg, så er jo han ute, stakker. Da har ikke han fart nok, han da, sikkert til å klare på noe. Det er for noen feil vei midt i bakken. Shit! Så trenger disse bilene var det. Jeg har en grønn her fremme også, som tok nå og kjørte av veien. Nei, ikke gjør det. Der er rekkverk på andre siden. Og han klarte faktisk å komme over det rekkverket. Han ligger langt for meg nå. Ok. Ja, ja. Men du har fri vei? Eller? Jeg har fri vei, okay. Så jeg klarer meg fint. Men jeg, han tok jo en snarvei som... Ja da, men jeg føler litt om snarveien. Han kanskje prøver seg også opp, opp her. Vi får se hvordan det går. Åh, shit. Den grønne brawleren er ikke så langt bak deg. Men den grønne... Ok, de kom jo foran meg da. Både grønne og oransje. Okay, ja, nei, den videoen jeg har sett, så var jo det rekkverket var jo døden. For de kom seg ikke over det. Nei, sånn, ja. nei, Petter. Jeg tar den ikke igjen. Jeg er redd. Jeg... Men det er bare en grønne, ja. Det er faktisk bare en grønne som ligger foran meg. Ja, men det er jo bare en vinner her, eventuelt. Men... Ja, ja. Selvfølgelig. Men det fine her er at det er en, den oransje... Det som jeg har sett er at dette har en sånn egen evne til å jevne seg ut, sant? For når det er en som stikker av, sånn, så må vi to som forsvarer er nødt til å... Ja, ja, ja. Og, men den oransje er etter en grønne, da. Altså den oransje gorillaen. Ja, jeg er ikke så fryktelig langt bak den jeg da. Hvis jeg bare hadde fått flata ut! Sinnssykt trekk bilen i går akkurat nå. Så bare kunne det vært litt flat vei her, så jeg kunne fått litt momentum. Kjør, få fart på bilen da. Her har du så mye å si klar å holde sånn, på farten. Sånn, vet du, så her kan jeg ta. Nå skifter jeg geografien. Kjør. Åh, ok, oransje har klart å stoppe han. Rett for mål. Kjør. Bare hold steady. Straight and through, Kristoffer. Jeg er her for å ødelegge. Jeg er langt fra det. Nei! Jeg bommer! Åh, det var alt. Ja, ja. Det var, ja, ja. Men det var en fin første runde det der da. For å lære seg the ropes. The ropes. Petter, vi kan ikke gi oss riktig enda. Vi må ha en... Hva skal du ha da? Vi får ta det de andre... Replay? Replay. Ja, ok. Alright. Okay. Og så kan vi butte, butte innad i teamet også, tror jeg, sånn i forhold til kabinen vil være. Selv om blokker, tror nok jeg er det kjekkeste der, men jeg kan alltid butte. Jeg hadde jo alle håp om å få lov til å bli blokker denne gang, men kanskje for alt i livet. Blokker var veldig gøy. Sant, det er gøy? Ja, fordi du hadde så mye mer power å gi enn det der. Ja, men det varierer litt, for i denne så kjører dere de store bilerne, men noen så er det jo litt mindre biler, og da har du jo ikke samme pondusen. Nei, det er sant. Men jeg følte det også race, eller din rolle da. Det var veldig sånn delikat. Små svinger. Oi, søren oransje. Hei. Jeg driter igjen. Pass på meg du der. Ja, men jeg er jo her. Åh. Bra, Petter. Smatt rett forbi. Du er langt foran nå. Det var en frekk sving. Nå må du bare henge deg på. Ja, gjør det. Ligg som noen to du nå. Jeg er rett bak. Ja, kom igjen. Skal jeg krasje i rosa? Nei, egentlig ikke. Han tar ikke innpå. Gjør han det da? Nei, han har krasjet selv der. Så han er langt ut i... Pushen. Ikke langt ut i gokken, men... Ok, Kristoffer, nå skal jeg til høyre i det krysset som kommer fremme. Ok. Bare se fra, ikke sant? Du ligger som nummer to. Nice, takk. Så jeg skal til høyre her. Ok. Og så skal jeg inn på... Nå er det... Er ikke det her de ofte tar en snarvei, Petter? Bus... Nei, ikke her. Jeg må ned her og hente en checkpoint først. Åja, ok. Bra. Men her skal det gå an. Og vær litt frekk i checksen! Ok, Petter, jeg bommet litt nå. Jeg ligger ikke bak deg. Grønn. Og grønn knesset rosa, vet du. Nei, hold i pula! Hold i pula! Taket er ikke stedet å være. Okay, rett i rundt av ditt dumme skilpadda! Er det en checkpoint der du er nå? Nei, okay. Jeg skal mye lenger ned i bakken. For grønn er her. Ja. Kom igjen. Han kan. Kommer du nå? Ja. Ok, greit. Jeg tar ut grønn. Flott. Nei, ja, ja, ja. Og du skal rundt svingene. Ja, det er fint det. Yes, jeg velter den. Flott! Ah, velta han! Han er etter deg. Jeg fikk rosa, men grønn er jo... Tror du det var grønn du velte, jeg? Nei, jeg velte rosa. Ah, du må jo være mer spesifikt da. Jeg tror du er det alltid i verden. And I'm down in the gutter! God damn it, jeg må respawne, jeg. Kommer ikke opp herfra, jeg. Gjør ikke det? Nei. Respawner da? Ok, men da tar jeg ut de andre her. Oi, det var tabbe. Jeg begynte jo i nabobyen, jeg. Sånn, grønn er i hvert fall tatt litt ut. Få en form for arbeidsbro i hvert fall. Fast inn her, vet du. Sweet. Ok, grønn respawnet. Åh, da er du ikke klar. Jeg klarer ikke å holde fart opp bakken. Da bare... Åh, jeg taklet rosa i luften. Nå kommer jeg rundt bak deg. Hvor var det gøy, var ikke det? Ja, du er...
akkurat kjøre forbi deg. Først, nei, grønn har kommet ned i her. Han er nede, ja, da, i boken. Oi, han får juling. Der kommer jeg. Smett forbi. In the outside. Yes, jeg stopper rosa for å ta deg. Og grønn er squeezed der. Så nå kjører vi, Petter. Nå! Nå kjører vi, Petter. Nå kjører vi. Nå går vi i rykk. Da kommer rykk. Ok. Og Thor Husav går i rykk, og, eller det, ja, egentlig skal jeg ligge foran deg da. Jeg skal ikke si, det kan, kunne du lukke foran meg, så kunne jeg slipstreame av deg. Jeg skal opp til venstre her, så jeg ikke kjører forbi nå. Petter! Nei, og nei, og nei! Nei, og nei, og nei! Oi, grønn kommer, grønn kommer. Kjør! Nei, jeg må kjøre, Petter! Ja. Tror du jeg på noensinne ikke har vært full gass? Jeg trodde du var raskere, så jeg tenkte at du kom forbi meg, og så kom jeg i grønn, og så... Du må aldri til utgangspunktet at jeg kom forbi deg i denne greia her. Sorry. Skal du... Du skal den veien, du. Jeg skal den veien som min rumpe peker. Grøn. Jeg skal... Der, ja. Nå. Nei vel? Nei, svarte. Kjør på han! Sånn. Nei! Men kjør, Petter. Du må kjøre nå. Jeg kjører deg ikke god for, Kristoffer, men... three-point turn i grusen var ikke denne bilens beste venn. Ok, jeg går på bosei. Kan jeg slipstreame nå, skal vi se? Kikker han ut? Ja, jeg slipstreame faktisk. Interessant. Nå må du komme tilbake på veien, for her er det smalt og trangt og fint likt. Kommer. Der har jeg gir ned i hvert fall to ganger. Kristoffer, du er så god på dette! Jeg snudde meg bak et øyeblikk og så han forsvant ned i elva. Dette gjør vi bra nå, Petter. Dette her gjør vi bra nå, Petter. Åh, det går så sent. Du går forferdelig sent oppå her. Det går så sent, sent. Jeg tror jeg følger veien her, jeg nå. Shit, den er lett å velte. Gjør ikke det? Oi, der opp kan du kjøre, ja, selvfølgelig. Opp bakken der. Den står veldig der. Beist nedover her. Oh shit, grønn kjører jo. Ta en rådsjaks, jeg. Opp bakken her. Jeg bare jobber for å holde grønn under deg, jeg. Den der gorilla-grønn er jo litt crazy. Ok, jeg er oppe på veien, faktisk. Så det var jo veldig oppløftende. Åh, jeg ser gorilla-grønn forlate din prikk, Kristoffer. Ja da. Det stresser meg ikke her, tatt. Oi, shit. Ok, jeg tror jeg kjører... Kom igjen, Petter. ...denne veien her. Åh, nei, Kristoffer. Han fikk en mye bedre linje enn meg. Har ikke noe tid til noe tull nå? This is our... Jeg kommer nå. Most desperate hour. Jeg kommer nå. Kom igjen, Petter. Kommer nå. Skal vi si noe annet i løpet av denne videoen? Nei. Sånn, men Petter, vi ligger bra an. Ingen av de der angreperne er nær deg i det hele tatt. Og Rosa ligger mellom meg og deg. Og han... Men det er flatbent. Nei, det er den der lowrideren. Ja. Så han kommer til å bare knipse banen når jeg kommer forbi han. Ja, og så må vi vel satse på at mine kjøreevner ikke roter dette til. Oi! Det, eller? Ok, jeg driter i han, og så kjører jeg bare opp her. Kom igjen. Så møter jeg deg. Du skal opp til venstre der, sant? Ja. Jeg kommer over fjellet her nå, forhåpentligvis. Ah, nei, nei, nei! NPCs, dere må ligge av veien. Dere må ikke tro at jeg er så snill å kjøre på riktig felt. Ok, men de er jo kjørt enda lenger opp, ikke de det? Kommer du hvert øyeblikk over kanten der? Over her. Nei, grønnen er langt vekk enn han. Grønnen er det. I think I got this. Du har dette her. Du har dette her, Petter. Jeg er bak deg. Jeg skal faktisk glide deg inn i mål. Som et team skal vi kjøre inn i mål. Åh, kom igjen. Vi begynner denne dagen her med en snusende seier! Altså, fytti gris, Petter. Det der, det var kontroll fra begynnelsen til sluttet. Det. Det var faktisk det. Det var rett og slett så sinnssykt bra. Oh, baby. Ice, ice. Oh, baby. Yeah! Jeg bare står der med luren min bak deg bare... Yeah, so pardon my friend, he's a bit traumatic. Nei, jeg var litt flau at jeg kledde meg opp i lang shorts den dagen. Men Petter? Ja? Jeg tror vi sier tusen hjertelig takk for i dag. Jeg tror faktisk vi må det, altså. Det er unormalt mye tid som går når du skal prøve å spille denne GTA-videoen med. Så... Det er akkurat. Men nå har vi knust til med en fantastisk serie. Tusen hjertelig takk for at du så på. Yeah. Neste gang, Petter, så tror jeg at vi får samlet hele spillkontoret med på dette. Skal ikke vi prøve på det? Jo, det synes jeg. I alle fall de som er igjen i Bergen by.
Absolutt, absolutt. Husk å slenge igjen en like hvis dere likte videoen. Ta oss og kommenter til oss i kommentarfeltet. Og så om du er en av de her små få skrullingene der ute som enda ikke har abonnert på oss, hva må de gjøre da, Petter? Da er det en sånn bitte liten knapp, som det er sikkert derfor dere ikke har trykt på den allerede, men der det står abonner, der må dere trykke på, og så får dere så mye av oss at dere bare orker, vet du. Tusen takk for at du så på. Ha en fantastisk dag. Ha det!